Norgesmester er Svein André Røsholm. Nummer to Ola Kloppbakken fra Leir Bursdal. Han vant i skjøtet over Øystein Larsen fra Lillestrøm og Mads Gursetre. Trond Kvitnes fra Moss Børsetre. Nummer fem Nils Røsok fra Harøy Bogskytterlag. Nummer seks Tor Børud fra Lillestrøm og Moss Børsetre. Nummer 8 Even Rømde fra Harøy Bogskytterlag. Og nummer 9 Kristoffer Grudin fra Oslo Bogskytterlag. Thank you.